kan hjelpe deg der. Hvem sier det? Det var på diesel, ja, på den. Ja, det er diesel, det. Det har du her, 199. Det er diesel, det. Jo, det står diesel. Du står diesel på den pumpa der. Nederst, hvis du fylt på den, ja. Det står jo her på 199,96. Ja, nei, det er diesel, det. Så det blir 100 og, skal vi se. 154 kroner. Nei, det er ikke mange. Ja, det har du brukt den her i hvert fall. Hva er det noe der som er? Ja, ja, det er diesel, det. Har du bensinbil, da? Ja, det var jo litt ille, da. Står diesel, gjør det bare, da? Jo, det står nede med pumpa her. Ja, du må se etter om det. Du kunne ha prøvd å fått opp det med herverken. Ja, det er... Du får bytte av hvis den kommer lenger ned, så får du skilt utenfor den for meg. Det er diesel på pumpen. Det lukter diesel, ja. Nei. Jeg har prøvd også... Hvis jeg kan ha ringt dem mens jeg så... Hvis at du bare... Så skal jeg ringe etter... Blæs det opp på det. Ja, prøv også... Prøv også å bare få... Jeg kjenner jo ingenting. Får du ikke noen ting? Forstå. Må ta i ordentlig altså, for det er ganske langt ned. Hvordan går det? Kjenner du noe? Nei, da må vi... Det lukter jeg. Det lukter. Diesel, ja. Jeg har reknet ut dieselen nå, så det du skal ha igjen er 39 kroner. Der. På den, ja. Men ikke, jeg kan ikke kjøre den. Nei, jeg kan ikke kjøre den, men jeg synes det er for gærlig at jeg skal betale først for dieselen, og så betale for blyfri. Ja, det er bare når jeg står bare en plakat på hele siden, det rygger jeg meg til. Det er ikke noe mye diesel, altså. Du rygger deg til, ja. Ja, akkurat det. Vi kan ikke gå rundt og si at du ikke skal rygge deg til. Nei, det står en plakat her, på hele siden. Ja, den har jeg satt opp. Ja. Ja. Og fra andre siden så står det ingenting mot diesel. Nei, men du mener at du skal kjøre rundt. Nei, men vi kan ikke kjøre rundt. Det var sånn jeg mente når jeg satt opp. Ja, men nei, men unnskyld, altså, vi kan ikke gå rundt og gi etter sjåførene fram på det. Jeg kommer ikke til å betale for diesel som jeg må få av tanken igjen, når det er så dårlig merket. Det kan du bare glemme. Ja, nei, men da er det en annen måte å gjøre det på da. Hæ? Det er en annen måte, du kan jo snu den på taket for eksempel. Du, ja, men ikke kjøre med den i hvert fall. Vi kan ikke, har ikke noe... Nei, jeg mener det er godt nok skiftet. Har du satt på lite på pumpa der det står blyfri? Alt sammen tar jo der. Ja, det har jo nå stått der da. Er det borte da? Satt på diesel der, står ingenting. Ja, jeg har satt på det. Står ingenting. Står det ingenting? Nei, men... Nei, men, det er bare det skiltet som du har bukket når du satt opp. Hvor bil er det du har da? Vi skal se. Tror du det var diesel da? 505? Ja. Ja, det er jo ikke dyrest bilen heller da. Det er egentlig det. Spør du meg? Nei, det går an og... Hva er tanken på? Nei, det jo, kan jo få til en ny bil. Ikke ranja anja. Står du her på finansstasjonen, og så sier du det? Sier at... Står du sånn her? Og selv varer? Ja, ja, det er selv... Og har din oppførsel her? Nei, men du, altså... Jeg vil si det, du kommer inn og så sier du at du klager på at vi ikke har sett opp plakatene rett. Ja, men det er jo ikke noen plakat på... Ja, vi har da sett der, og du rygget deg inn. Da må du jo kjøre inn den veien som vi har sett plakaten. Jeg kommer andre veien, da. Hvis jeg kjørte rett inn bare sånn, da. Ja, da har du jo... Kan jeg skjøre plakaten her? Da har du jo fylt vanlig bensin, da. Det er enkelt og greit. Så vi får... Ja. Ja, han Bottolf, han fikser opp det der, han. Men du kan bruke det her. Det her enn her. Kan du få bruk til å ta ut dieselen på tanken. Ja, det var full kamera. Ok. Det var bare det. Gratulerer. Du har ikke full kamera oppi der. Også hvis du kikker bak deg. Hallo? Ser du det? De trenger hjelp nede på Stjørdalen, for de har stoppet oss med tatt narkotika. Nå det? Nå, med en gang. Med en gang? Før. Jeg la på nå. Da hold den litt i gangen. Det er en sånn narkotikaregistrator, det. Mhm. Da hold den litt i gangen, så er vi straks tilbake. Mhm. Bare forsiktig, så det ikke vekker noe sånt her nå. Ikke kjøre deg, altså. Forsikker du ikke?
Altså, vi skulle komme ut for det, hvis vi skal kjøre og kjøpe påskeliljer. Ja, men... Kan vi fjern ifra oss? Nei, nå! Du gir tårlig! Så er det bare tull, eller? Jeg vet ikke! For eksister med det, da? Jeg synes jeg var dårlig gjort, at Mikael kommer til å snakke til oss. Ja, men du, jeg fikk en telefon. Skal jeg ta noen sånne narkotika som kaster dem? Alt er bare innhjelse, bare fjerde dem. Hvor står du på blokka her? Tenk om vi har narkotika. Sikkert ikke. Nei, ikke riktig. Jeg kan gjøre en stokke av deg nå. Ja. Nei! Nei, Tori, jeg vet ikke. Du, jeg vet ikke mikrofonen, jeg da. Hvor er den borte, Anne Pien? Men jeg liker ikke det kamera på meg der, jeg. Egentlig ikke. Tori, hva er det for dere da? Jeg vet ikke, hva? Hva er Tori på dere for? Ja, men du, mamma, du har mikrofoner, jeg. Ja, og synd at vi ikke har med teen. Jeg kan ikke gå ut, eller? Nei, du, Tori, jeg går ut, ja. Gå ut hen, da. Du kan jo ikke gå ut. Ja, men jeg kan jo ikke bare sette seg i bilen og forhold og sitte her. Ja, men vet du, jeg liker dere kamera, eller? Altså. Jeg føler at du har det rett på meg. Du, er det noe tull? Hvis det er stille... Men dere er veldig... Det, går ledningen... Tore Lindesson smil til å skjøtte kamera. Jeg vet ikke. Men i hvert fall, jeg synes det var veldig uprofesjonelt det også. Jeg føler meg så dum, mamma. Jeg er sikker på. Jeg føler meg veldig dum, mamma. Og så... Jeg kommer til å glane, altså. Jeg skjønner godt at de glaner. Det kommer de. Nei, de glir! Jeg skjønte! Ja. Jeg gir meg, altså. Jeg skjønner ikke bare, altså. De kom inn da med en beruset soldat som var ganske krakkinsk. Og han har jo satt bakgrunnen her da. Så jeg skal oppover og så hente sivile politiet nå. Og kommer tilbake om 5 minutter. Så du kan passe på, han er litt paranoid den delen der. Du har håndjernene der. Hold for all del her til vi er tilbake om 5 minutter. Han gir oss. Han gir oss på senda bak han. Det skal vi gjøre nå. Og da er jeg tilbake om et par minutter. Ok. Hva har skjedd? Fangen kom rennende ut her. Forsøkte å pågripe den. Hva som har skjedd her? Vet ikke hvem som følte den rundt huset. Kan du prøve å se hva det som har skjedd med den? Hvilken skal jeg prøve å tilta hjelp? Du har vært med på skjult kamera. Det er du.